Det er Silje Fiskebeite, foran nå han med Pollestad. Og så er det Mette Lunde, det er Silje som er Olse. Han er ikke det, det er ikke så fint, men det er Silje Fiskebeite. Vi skal gjøre noe som du sa, han med Pollestad, foran nå Mette Lunde, og Silje som er Olse.